for en match du gjør her ute mot gamleklubben LSK, som du kroner med scoring. Ja, det var deilig. Følte litt sånn tøff start, mye dueller, noen feilpassinger, men bra gjenvinninger. Og så, jeg vet ikke om det straffe eller ikke, jeg følte det der, jeg har ikke sett den igjen. Men, så liksom kjenner jeg at okay, i dag skal jeg score, liksom. Det kommer til å komme en overgang her, altså. Dette ballen ned der, så er det bare å skyte. Man ser litt på den scoringen, at i dag så ville du virkelig score. Ja, jeg hadde jo en del sjanser mot Gjøviklund, og så hadde jeg tenkt, faen, tenkte litt for mye der, skal jeg skyte, skal jeg ble, så, nå var det bare å skyte, og så da gikk den inn. Var det Krampa som kom på scoringen vår? Ja, den kom med en gang, så jeg så faktisk ikke ballen gikk inn. Da bare kjente jeg hadde et bra treff, og så alle gutta kom over, så da var det kanskje ikke corner, men mål, så det var deilig. Du gjorde en enorm jobb defensivt i dag, og nå løp virkelig til Krampa tok det. Ja, jeg synes vi følger kampplanen bra, og vi alle gutta stepper opp de 5%. Vi kanskje har manglet de to siste kampene, så da blir det seier igjen. En veldig god match, og så får vi får 1-0-skåringen på et veldig godt tidspunkt, og 2-0 også på et veldig godt tidspunkt. Ja, når er det Jack skåret egentlig? 8 etter pause. Ja, så det er jo fint, og da er det deilig å få en til. Så ikke dem får en, og så får dem litt momentum, og så ender opp med 0 poeng. Så det er jo sinnssykt deilig å få 2-0 der, og Salve sin 3-0 var ikke et stygt mål, det er det. Overhovedet ikke. Og bra rammer rundt matchen, og en veldig god prestasjon kollektivt fra oss. Hvordan var det å spille ut på her i dag? Nei, som du sier, det var bra kollektivt. Føltes veldig solid ut. Jeg vet ikke hvor mange sjanser de har, men de har noen corner som de har vært veldig gode på i år, så jeg synes vi står bra imot det, så synes vi egentlig har ganske bra kontroll. Gratulerer med seier, godt levert, og nytt kveld. Tusen takk.